deg det godt til rette. Ha gjerne på deg teppet, og kanskje legge pute under knærne, og støtte hodet med pute. Beina kan ligge litt bredere enn hoftene, og armene litt ut fra kroppen. Kanskje du vil vende håndflatene litt opp, eller slippe de litt inn. Kjenn at brystet får lov til å åpne seg, og skuldre og bryst slapper av. Kjenn kroppen din. Kjenn hele kroppen. Hele kroppen. Og kjenn kontakten du har med underlaget. Kroppens tyngde ned i underlaget. Så tar du en dyp innpust. Og puste ut med åpen munn. Gi slipp. Igjen. Puste inn. Og gi slipp. En gang til. Pust dypt inn. Og gi slipp på kroppen, på tankene. Bare kjenn pusten komme og gå. Fri og spontan. Akkurat som bølgene skyller inn over stranda og ut igjen i havet. Skyller pusten inn over kroppen og ut igjen. Og hvis du ønsker, kan du sette en intensjon. Det kan være å åpne deg opp for det som måtte være akkurat nå. Det kan være å ta kontakt med hjertet ditt. Kanskje sette en intensjon om å elske seg selv. Et eller annet som er positivt. Noe du ønsker å bringe inn i livet ditt. Ikke noe du vil vekk ifra, noe du ønsker å bringe inn. Kanskje en verdi å leve etter, eller noe annet som er viktig for deg akkurat nå. Og når du har en slik intensjon, så kan du gjenta den for deg selv 3 ganger, og gjenta den med innlevelse og masse energi. Du virkelig tror på det her. Det kan være fint å bruke samme intensjon over tid. Og så kan du nå legge den til siden og bare lytte til gongene.
så komme tilbake. Begynne med å fordype pusten din. Ta noen dype, lange åndedrag. Til hvordan det kjennes i deg. Nå begynner rolig å bevege litt på fingret her. Vekke kroppen. La bevegelsen forplante seg til håndledd og fotledd. Til nakken. Beveg hodet litt fra side til side. Så kan du puste inn og strekke deg så lang du er. Og gjerne gjespe eller sukke. Kom ned med armene og trekke knærne inn mot magen. Legg hendene rundt knærne og gynge litt fra side til side. Vekk ryggen. Kom du rolig opp og sitte. I skredderstilling eller annen behagelig stilling. Så legger du venstre hånd på brystet, midt på brystet, høyre hånd oppå. Kjenn hjertet ditt. Og bare legg merke til stillheten i deg. Opplev stillheten i kropp og sinn. Og kontakten med hjertet. Lytt til hjertet. Ditt hjerte. Ditt varme, fine hjerte. Lytt til din indre stemme. Så gnir du håndflatene sammen. Trykker tommelen til brystbenet i høyde med hjertet. Så kan vi tone ut sammen med tre satnam. Puste inn. Og ut. Inn for å begynne. Sa. Puste inn og ut. Må du skinne ditt lys og gå i fred og kjærlighet. Namaste.